Går dette bra? Det går bra, ja. Ja, så har Tim Harms fått kjørt med denne her unge etter. Ja, det tror jeg har kjørt mye med meg. Er det? Men jeg helt stille inn på her, jeg tror. Ja, dopa, så tror jeg. Nei, de var så flink når de kom av hengeren. Og... ja, det blir spennende da. Skal vi glede oss til å se dem? Ja, det går bra. Du mobba på utstedet ditt? Nei! Alle mobba i sikkert ikke jeg vondt. Det
Rundt der, følg ut I skritt. Og så pass på at de ikke for nærme hverandre da. Skjetnesvarten, ja, dere måtte tomkjøre. Hva skjedde? Han begynte å slå. Begynte å slå, ja. Noe så gærlig. Se da, har han gjort det før, eller? En gang, så vidt. Ja. Men jeg tror det var litt mye hester og ivrig, for han står hjemme alene, vet du. Så ja, ja. Litt klikker, da. Og vogna ga seg litt, og gjorde det ikke det? Ja, jeg tror det var litt dårlig hjernen henne. Ja, satt på litt solid vogn, og så stram slagrein, så. Ja, da går det bra, så. Ja, ja, da. Så, har du... så det blir... Da har du lært det nå I dag I hvert fall. Ja. Ellers så kan du si om hestene. Nei, han egentlig veldig snill, kald I hodet ja. Og takler det meste. Ja. Bjørn. Har litt egne meninger I dag? I dag har han litt egne meninger. Han litt sånn fjoring av og til. Litt tung I hodet og sånne ting. Men ellers han veldig sånn kald I hodet. Ja. Og de fleste ting. Da får du hjem og spenne I ordentlig skikkelig vogn også, får du... Send meg en mail om noen dager og høre hvordan det gått med dere. Ja da, det skal jeg gjøre. Ja. Lykke til. Takk. Kristin Rønning, ja, du var en kjempeflott hest. Jeg så den ut I banen, han var jo så lett og fint på beina da. Han var, ble litt imponert. Ja, han ble litt imponert selv da. Ja. Nydelig. Hva kan du si, hva navnet på hesten da? Det var litt... Conseilas di Bello. Oi, det var litt ordentlig navn det. Hva skal jeg si, hva kan du si om hesten da? Han har vært I vogn I uke. Ja. Så det her var jo, ja, det sjette sjunde kuren han var. Det var litt spekt. Ja. Han litt sint. Ser du det? Han har litt meninger. Ja, han har meninger. Så han går og rister ned på hodet og ikke helt fornøyd. Da stander på det. Nei, man jo vant til bitt og litt forskjellig, må man ikke det? Ja, men når du først skjønner hva jeg mener, ja. Da går det bra. Da det greit. Så ellers så det ikke noe spesielt menn. Nei. Så nå det bare å trene på videre. Ja, ja. Så bare ønsker deg lykke til videre. Takk skal du ha. Det kjempefin. Ildgnisten, ja. Han gikk I banen her nå. Det gikk veldig fint, tror du ikke det? Ja da. Ja da. Hva kan du si om hesten din da? Han snill. Han grei å kjøre med. Og... Ja. Ja.
Nå var han ute, det var du som kjørte, var ikke det? Nei da, vi leide inn han Thomas Mjøen til å kjøre for oss. Nei, det var han Thomas som kjørte med, ja. Hva sa han etterpå? Jo, veldig fornøyd. Ja. Han har vært ukomplisert hest å drive med, eller? Ja, vært fra første dag. Ja, dere har hatt den hjemme og... Hatt den på stallen til oss selv, ja. Ja, så dere har ikke kjørt de første turene med? Ja. Det har vært greit? Ja, har ikke vært noe tull. Så dette her er en familiehest, og her er det minste mann i familien du regner med? Det er det minste jeg gjør, vet du. Ja, du heter det? Ada. Ada, ja. Hva kan du si om Jørgensen? Er den grei å ha med å gjøre? En snill. En snill? Han er vel sånn bare står og ser på gulrotpåsene din, da. Skal du gi henne en gulrot, eller? Skal vi gi henne? Du må gi henne en gulrot, han har vært så flink. Og tenke... Se på nå, ja. Se der, for Jørgensen får en gulrot, for han har vært grei. Åh, det var bra. Den var god. Mm. Ja, da får jeg bare ønske deg lykke til videre med hesten. Takk for det. Iljerven, ja. Hva kan du si om Iljerven? Snill. Snill, ja. Ja. Og dere kjørte i banen her, og det var jo ikke noe problem, så det som? Nei, vi har vært her før. Ja. Har du fått lagt mye arbeid på den, eller? Vi kjører han hver dag. Ja. Se om vi tok inn. Ja. Vi har brukt mye, lagt mye arbeid nå. Ja. Holder på mye. Har han gått på havn i sommer, og? Ja, han gikk på bete fra 1. september. Fikk dere kjørt med den før dere slapp den ut, eller? Kjørte flere ganger før vi slapp, og så finte den en gang vi kom inn. Kom på bilen og kjøringen hit, da? Ja, så er det ikke noe problem. Ikke noe problem? Nei. Det er som en gammel hest. Ja, veldig greit. Ja, ja, da kommer de godt i gang, da, ikke det? Og da er planene fremover å bare trene på. Bare kjør. Han vekst nå litt nå, så vi må ta litt med ro, men vi skal nå kjøre for det. Ja. Da får jeg ønske dere lykke til videre. Takk. Husan Teddy. Hva kan du si om han? Nei, han er snill og grei og gjort det han har fått beskjed om stort sett. Ja. Hele tiden. Ja. Har du fått kjørt med en god del med, eller? Ja, da, jeg kjørte litt, ja. Så spentet de før du slapp nå, kanskje? Ja, det gjør vi. Ja. Og så det har ikke noe vært noen utfordring? Ikke? Nei, det har vært veldig grei. Ja. Det har ikke skjedd noen ting, så det... På veien hit i dag og på bil og... Ja, det går greit. Så det er som gammel hest, da, altså? Ja, det går på henger og... De er tre i lag, da, som følges åt, og når din... Det er mye enklere da, for når din ene, hvis din ene går, så går det andre nå. Ja, ja. Det er liksom alltid slettere når det er flere av dem sammen. Ja, det er det. Så det er bare å trene på da, skjønner jeg. Ja, det er det. Ja. Så da får vi ønsker deg lykke til videre. Takk for det. BB Kloivert, det var en liten svart fin hest da. Ja, en liten nett heste. Det var ikke det? Det var veldig snertende fin når du så ute i banen her også. Ja. Har dere fått lagt mye arbeid på, eller? Ja, vi har kjørt 10 ganger nå etter beite. Ja. Og du spente til litt før du slapp på, gjorde du ikke det? 3 ganger var han for før vi slapp. Ja. Så det er en koselig og grei heste å drive med? Ja, han hadde slått noen ganger, men siste turen sa ikke veldig noe slåing. Nei, det er ikke for at han er redd, det er for at han bare skal... Nei, bare litt liten jævel. Ja, han skal teste dere. Ja, han testet han Stine når hun skulle kjøre første turen, så da hadde han 5 helinger. Riktig, det klarer vel tass, testet seg smådamene, så ser de om de kan kjøre hest. Ja. Ellers da, sånn ukomplisert ellers, eller? Ja, ukomplisert, men det er litt... Han kom inn til å beite med man og halekløe, og det er jeg litt fortvilet over. Så han hadde ikke 16. august etter der han fått det. Ja, håper det er en engangstilfelle da. Ja, håper. Ja. Men jeg har litt dårlig tru. Så det er litt kjempet på grunn av dere. Det var en kjempefin snerten å bli hest, så derfor ønsker jeg lykke til. Ja, kjempe. Hvorfor lykke, lykke til videre? Tusen takk. BB Ailar, ja. Da får vi begynne. Her er det flere søkker som er med på denne hesten, skjønner jeg da. Vi kan begynne med deg. Hva er du heter, ja? Sondre. Ja, hva kan du si om hesten? Ja, meget fin. Er det, ja, ja, ja. Den er til salgs, eller? Nei. Bestemann? Linn. Ja, du kjørte med nå. Jeg kjørte med. Ja, var det jo grei, eller? Ja, kjempegrei. Veldig voksen. Ja. Det er en fin størrelse på, ikke det? Ja. Ja, helt. Så har ikke vært noe problem med innkjøringen, heller? Nei, jeg har kjørt ikke med da, men... Ja, første gangen du fikk kjøre i dag. Ja, det, ja. Så du har lyst til å kjøre mer? Ja, jeg har lyst på her. Lyst på hesten, ja? Ja. Ja, da får jeg høre med Elin da, hva du sier da. Er det mulig at jeg kan få hesten, eller? Nei, jeg kan vel ikke få den da, men det heter seg noe litt den, og jeg tror dette her er all man sier. Ja, det er det bra til å være. Det er førstefødde til en Kloivert. Ja. Og veldig glad for at jeg fikk en mer etter den, for jeg mestet den jo her i sommer. Så det, ja. Så dette her, ja, det er en trivelig dame. Begge sa to det har etter Kloivert, er det ikke det? Ja. Kjempefine begge to. Ja, og så har jeg en følunge i år, og den er veldig fin den jo. Ja. Ja, så kanskje det blir synd at den dør da? Kanskje, ja, veldig synd. Kanskje det kunne bli en kanon avsikt? Veldig, veldig synd. Ja.
Nå fremover nå det bare å trene på, eller? Ja, jeg trener på I, for det meste I skritt. Ja. Våken jo, jeg skal ta det med ro, sånn som jeg har gjort med Terje. Og... Ja, han har blitt bra. Ja, han har vært kjempegod. Ja. Ja, det vel finest å bli og trivelig se. Så... Ja, hun kjempe. Ja, så det kom til å få mye glede. Ja. Så ønsker jeg lykke til alle sammen. Takk skal du ha. Irene Løfald fra Rindalsskolen, du har med deg en fin hestemmel å presentere for oss. Navn og stamme? Emerald Palema, etter Right Online og Only Palema. Ja, og kan du se om det ser rolig og fin ut da? Ja, veldig behagelig dyr. Kjøpte I sommer. Ja, var mye gjort med det når du fikk her, eller? Ingenting. Og det har gått greit? Ja, godt. Fått kjørt en del av de uten problemer da? Ja, det har vært noen problemer med hun her, nei. Jeg har hørt rykter om at på Rindalen har dere mange gode toåringer I år. Det har blitt litt oppsving på Rindalen. Det ja. Og det, alle hadde greid mønstersløp på, stemmer det? Fem toåringer, og alle har klart mønstersløp. Den ene har klart ett, og de andre har klart to. Ja, det kjempebra. Så det litt grann, nygiv oppe på Rindalen? Det det nå, ja. Var det flere nye som kanskje blir med også, eller det? Ja, det kommer noen nye hesteeiere som har unghester, og så hun som med I dag. Hun har nå kjøpt seg... Gammel hest da, men de har nå startet opp I år, ja. Men nå vil du ha seg åring på. Ja, det bra. Vi trenger ikke rekruttering til norsk transport. Ja, nå har vi fått med et par familier, ja. Ja. Da får du hilse til alle sammen opp der og si at vi gleder oss til å se dem på banen. Og så får du lykke til med den flotte hesten her. Takk for det. Ja. Her har vi en liten jente som sitter her. Hva heter du? Hva heter du for noe? Linnea. Linnea? Synes du, har du sett noen fine hester her, da? Ja? Du har hest selv, kanskje? Hva heter den, da? Remina. Hva da? Remina, sier du. Remina? Spang Remina. Spang Remina, den har jeg, tror jeg, hørt om før. Ja, det bra med? Ja, hva kan eldstemann si? Hva ser du noen fine hester her? Ja, mye fine åringer her, ja. De ikke veldig godt, rolig og fine, ikke det? Ja, de det. Og mye hantert ser ut som. Mye kjørt ser ut, ja. En del av dem. Så her blir det mange fine treåringer om et års tid her nå, eller et par år til. Ja, sikkert. Ja. Gunnar, du noter det, så blir det ikke sprutter. Er det positivt eller negativt? Nei, det ikke mye negativt her. Det ser veldig bra ut. De flinke til å ha hestene forberedt når de møter opp, så det bra. Ja, velstilt og fine, er det ikke det? Ja. Det ser ikke noe å bemerke på hold eller noe sånn. Jeg har ikke noe med hovedstelle så mye å se, men du ser de rettstilt og sånn. Det ingen som noe spesielle... Vi ser på. Og kjøringen gikk fint, unntatt det var en som slo litt. Men ja, det var en som prøvde seg litt I starten, og det klart litt problem med den jo det at den sto jo helt alene. Var ikke på stallen og andre hester, og klart en hint da, så hun vurderte vel kanskje å kaste den litt for sin egen del også. Det tror jeg ikke var noe negativt, for han var veldig, veldig utviklet sånn, så jeg tror ikke hun taper noe på kasteren. Men ellers så oppførte man seg fint I banen. Veldig bra. Moro å se dem ute I banen, så mange hester kjører de sammen. Det en veldig sosial trening for hestene. Det klart at det har mye igjen for. Fine bevegelser på dem, var det ikke da? Ikke noe å se på det. Nå det jo ingen som kjører noe fart, men alle har fått ok bevegelser og at de jobber riktig. Det var ikke så ikke noen som var noe spesielt med. Ja. Nei, det blir spennende for deg, så hestene. Det blir bestandig spennende. Er det mye galt med hesten? Nei. Jeg prøvde å få kjøpt deg billig hesten, men du mener det blir bra pris på den her også? Jeg ble dyr, jeg. Det ble dyr hesten, ja. Jeg ble dyr, altså. Hva ser du på hesten? Hva ser du etter nå? Nei, jeg ser noe litt på oppførsel, og litt på gemytt, og på innstilling, og litt type, da. Ja.
Så det her egentlig en ganske vakker åring som da. Ja. Ja, men sånn generelt sett på alle hester som har vært innom her, har ikke vært fine hester da? Jo, det særdeles fine hester. Ja. I god utvikling og ja. Som har tatt godt vare på. Ja. Og så begynte jeg å bruke dem. Ja, så de har kommet godt i gang, for å si sånn. Ja. Ja. Absolutt. Det bra. Hva kan du høre med han horslageren bak her, sammen da? Har de holdt beina i orden da, ja, Jomar? Ja, ser veldig bra ut, ja. Ja, alle sammen. Ja, det ikke noe skjett noe gærlig enig. Nei, og de er ikke veldig nedslitt etter en havnsesong eller noe sånt, eller? Nei, vi ser det noen som litt nedslitt, ja, men ikke noe alvorlig mye dem, nei. Nei, så det bare også for å rette det opp igjen også? Ja, de har fått på sko allerede, så det... Ja. Veldig bra ut. Ja, så det her en bra årgang her på Nelhus. Ja, det det. Ja, da får bare ønske dem lykke til fremover da. Jo, det blir bra. Ja, Judith, hva er du serverer for i dag? Hva? Hva er du serverer i dag? Serverer sånt. Sånt, ja. Og her er det masse fine kaker også. Ja. Ja. Kaker og kaker. Så det, vi kan ikke klage da? Nei. Hva heter det? Det er bare å smake. Ja, så, takk for det.